Nå skal vi se litt inn i glasskula. Ressursstrømmer som, og materialstrømmer som mat og vann og kloak og stein er åpenbart byers domene. Bygningsmateriale også, det kommer vi tilbake til litt senere i seminaret. Men kan byene også adressere den virkelig store atmosfæriske kretsløpet, som karbonkretsløpet? Vi kan selvfølgelig slutte å brenne ting, og dermed få ned utslippet. Men kan byer også bli klimapositive? Kan vi designe regenerative og sirkulære landskap som slutter karbonkretsløpet? Rune Skjeie, han står her, og han tror i hvert fall det mulig. Han er fagansvarlig for byøkologi hos Asplan Viak, og skal vise oss både hvordan og hvorfor han tror det. Vær så god, Rune. Ja, takk. Dette var store ting. Ja, jeg heter da Rune Skjeie. Jeg landskapsarkitekt, kokk og fagansvarlig for byøkologi i Asplan Viak. I korte trekk så jobber jeg da med å samle kunnskap og folk for å lage verktøykasse som egnet til å møte vår tids største utfordringer, intet mindre. Og i dag så skal jeg først ta en liten intro om mitt faglige ståsted og litt om det jeg anser som våre tids største utfordringer. Deretter litt om landskapsgrepet som vi gjorde i konkurransen C40, Recipe for Future Living, hvor vi prøvde å svare på disse utfordringene. Og så litt om hvordan vi har jobbet etter denne konkurransen, fulgt av en klimagassberegning som ga meg litt bakhørsveis, hvor landskapet i dette konkurransegrunnlaget ble plukket fra hverandre i 19 ulike bolker, og vi sammenlignet det med business as usual. Avslutningsvis så har jeg tatt meg friheten til å lage et forslag til en foreløpig verktøykasse for sirkulære landskap. Og først av alt så mener jeg at landskapene våre, byene våre, det som omgir oss, det økosystemer. Vi må anse at vi en del av dette økosystemet for å løse de utfordringene vi står utenfor. Og gjennom en byøkologisk tilnærming så kan vi utvikle disse verktøyene sammen. Og det tre kjempestore utfordringer slik som jeg ser det, som jobber mest med byplanlegging. Det tap av naturmangfold, det konsekvensen av klimaendringene, og det dette med ressursbruk og klimagassutslipp, som kanskje har vært elefanten i rommet i hvert fall i forhold til det jeg driver med. Og i den store internasjonale konkurransen C40 hadde vi dette svære tverrfaglige teamet som ble ledet av Ineo og MAD arkitekter, en målsetting om å lage intet mindre enn en global oppskrift for bærekraftig områdeutvikling. Og det var på denne tomta som ligger på Stovner, Fossumdumpa, nordøst i Oslo. Og det var utrolig gøy. Det var en stor, entusiastisk gjeng. Jeg traff både kona mi der, jeg traff en av mine beste studiekompiser. Vi hadde ikke jobbet sammen på 5 år siden vi studerte, og det var utrolig gøy å se hvordan kunne vi gå løs på denne oppgaven basert på vår faglige ståsted. Og vi lagde derfor en byøkologisk verktøykasse, som vi mente var egnet til å møte disse utfordringene og samtidig skape gode steder å bo og leve. Tap av naturmangfold, det ble svart ut med en strategi for ivaretagelse og styrking av naturmangfold. Vi la føringer for en rik bynatur, egnet for å både utvikle denne Stovner-naturen, som med Tokerudbekken og området rundt der, som unik, og tilrettelegge for urbant landbruk. Konsekvenser av klimautfordringene, eller klimaendringene, ble møtt med en strategi for klimatilpasset og bærekraftig overvannshåndtering. Vi tok både vare på vannet og koblet det opp mot værdata, yr og lignende, men samtidig oppfylte tretrinnsstrategi for overvannshåndtering, både på tak i byrom og videreføring av vannet. Og så kom dette med hva med ressursbruk og klimagassutslipp. Som landskapsarkitekt så har jeg jobbet veldig lite med det, og det var utrolig mye å lære både av kolleger internt i firmaene Sigrid og lignende, men også av MAD arkitekter og andre som hadde jobbet mye med det. Og så begynte vi å lure, hva miljøpåvirkningen av det bygde landskapet, og grønt bærekraftig? Det jo grønt i Tjernobyl. Har landskapet fått for liten plass i disse miljøregnskapene? Og kan landskapet ha et større potensial enn bygget?
Spørsmålet leder til en strategi for sirkulære, ressursreduserende og karbonpositive landskap. I korte trekk så handler dette om å ombruke, altså det man fyller opp tomten med, det skal være kortreist, og kanskje fortrinnsvis være det vi betegner som avfall I dag, ren betong, murstein og lignende. Og vi jobbet også med å lage møbler av hulldekkere, med, hvor vi tok og kledde dem med tre, og vi jobbet med å lage en sirkulær jordblanding basert på biokull, blant annet, og kompost, som vi egnet til å fange karbon. Så denne verktøykassa den ble delt opp I tre, og det også det vi har brutt ned et regnestykke etterpå. Det jordsmonnet, det materialene, det vegetasjonen, og det vannet. Alle materialene ble hentet innenfor 10 kilometer fra tomten, og det har vært ganske avgjørende for å få et godt klimagassregnskap av bygg som var under transformasjon, eller skulle transformeres. Og det ble fokusert på dette produserende av landskapet, som jeg nevnt tidligere, både av Petter og Magiske fabrikken, at vi produserer mat av det man I dag betegner som avfall. Altså man kan knuse murstein, man kan tilsette kompost, man kan gjøre ulike løsninger som gjør at man faktisk får mat av avfall. Også har vi, hvordan har vi brukt dette videre? Altså vi har testet det, og for meg så det verdien ligger I det å kjøre det vi lærer rett inn I nye prosjekter. Så vi har testet det på Vega Scene, så startet vi for et par år siden med å teste 6 ulike jordblandinger med blant annet biokull og en del blandet kompost for å se på resultatene og hvordan klarer vi å lage denne sirkulære jordblandingen som fanger karbon og samtidig løser et betydelig avfallsproblem. Der har vi jobbet, der har vi gjort steg 1, og nå det den sirkulære jordblandingen 2.0 som vi skal jobbe for. Og så testet vi det på Bodø, en konkurranse der oppe nylig, og da det var drømmen om en sirkulær kraftkule I nord, som jeg har kalt den. Det innebærer egentlig at man I et område som skal transformeres over kanskje 100 år, så tar man og programmerer slik at man har havn der, man har helt flyplass utmerket for logistikk. Man kan bygge opp landskapsfundamentet av ombruksmaterialer, og man kan lage både temporære og permanente strukturer som egnet til å møte utfordringen over 100 år. Så her ble det blant annet laget et helt nytt landskapsfundament, plantet 400 000 trær, tanken, og I tillegg utvikle unik natur og lage energi til fremtidens by. Og så utfordret jeg ingeniørene hos oss, hva effekten av det sirkulære landskapet? Og det måtte vi har jobbet med dette et par år, men så måtte jeg ha tall litt fort, så måtte ta det litt med en teskje, men jeg har regnet på det mange ganger. Og svaret til kollegaen når han så det var at dette ikke mulig, og jeg håper det mulig. Men ved å sammenligne business as usual, slik vi jobber I dag, med Recipe for Future Living, basert på kortreiste, ombrukte materialer, sett opp mot hvor langt for eksempel granitt reiser I dag, og de komponentene vi bruker I landskapet, så det opp til 80% mulighet for reduksjon I klimagassutslipp. Og da har vi ikke regnet med klima, altså fangst I jordsmonn og I vegetasjon. Så vi gleder oss til å regne videre på dette og se om dette stemmer, men I alle fall opp til 80 kan være en indikasjon. Så avslutningsvis et innspill til verktøykasse for sirkulære landskap. Og jeg tok utgangspunkt I FutureBuild sin verktøykasse for sirkulære bygg, og prøvde å lage en formulering på det. Med utgangspunkt I det så brukte vi da ombrukspyramiden, satset på å jobbe veldig tydelig på dette med reduksjon når vi produserer. Trenger vi å bruke den type betongen? Kan vi bruke ekstrem lav karbonbetong? Kan vi bruke et bygulv fra et annet sted I stedet for å kjøpe nytt fra Kina? Og la dette da inn I ulike faser I forhold til
planlegging. Da snakker vi om planlegging, vi snakker om analyse og dokumentasjon. Og jeg tenker alle prosjekter I fremtiden bør ha en strategi for ressursbruk og ombruk. Vi må fokusere på landskapsfundamentet. Hvilken masser tar vi ut? Hvilken masse fører vi inn? Hva innebærer dette egentlig? Og tenke regenerativt, bruke jordsmonn som økologisk og som evner til å lagre og fange karbon. Vi må håndtere vannet. Vi må tenke hvilke materialer tar vi inn og hvilke møbler bruker vi. Hvilken vegetasjon bruker vi? Hvor langt har den reist? Hvor mye skjøtsel trenger den? Og vi må også tenke på produserende landskap. Dette må vi analysere og så må vi dokumentere det. Enten via masser inn og ut I prosent og kilo. Og ha en LCA-analyse på det vi faktisk gjør. Tusen takk for meg. Takk skal du ha, Rune. Du, jeg lurer på det her med det som du sier at du har regnet litt på det, og du kan redusere klimagassutslippet fra landskap eller utomhusanlegg med 80% bare ved å redusere, altså det å bruke lav karbonbyggemateriale og redusere transport og source lokalt og sånn og gjenbruke. Og så sier du at det der et stort potensial for å fange karbon I jord, men du kan ikke regne på det enda, stemmer det? Nei, det stemmer. Ok, men har du en slags idé om hvor mye, hva er liksom, hvis du gjør sånn da? Klarer du å komme over bikke? Nei, nå blir jeg streamet da, så ikke får sånn syk kommentarfelt. Men jeg fikk noen tall fra en professor I forbindelse med prosjektet Reinventing Cities, hvor jeg ba om ulike referanser, så han en av de fremste på dette feltet, og han sa at altså fangst av karbon I jord og I vegetasjon, her det jo mange titals trær for eksempel, kan utgjøre over 2% av totale klimagassutslipp fra utbyggingen. Så det et betydelig potensial, men dette jo alt det vi håper på med nå jo ting som ikke har blitt regnet på før. Ja. Så vi gleder oss til å sette oss ned og regne det. Men målet jo at dette skal bli en del av LCA-metodikken I prosjektene så fort som mulig. Ja. Du snakker om 2%, ikke 20%? Nei, 2-10 var det tallet jeg fikk. Ja. Men du, også et spørsmål her. Hva en sirkulær jordblanding egentlig? Nei, altså en sirkulær jordblanding, det vil si at I dag så jeg tok og sjekket det også. Altså, snittet av det som brukes I jord, det du kjøper på plantasjen for eksempel I dag, I 2017 så var det 86% torv. En kubikk torv, når du tar ut den, frigir det 150 kilo karbon. I tillegg så tar du ut svampene av landskapet, og du utraderer naturmangfold. Så torven, den må ut, hvis den ikke tatt ut I forbindelse med et større byggeprosjekt. Den må ligge. Den må få lov til å ligge. Og så går vi tilbake til sånn som samfunnet egentlig har fungert. I nedover Europa, for eksempel, så har de jo lager de jordblanding av 70% knust murstein. Det kan de bruke. Altså nederst på den deponeringsbiten I ombrukspyramiden. Du kan bruke det. Du kan bruke biokull, 10-15%. Da har du lagret, da har du fått overskuddsvarme fra biokull. Kan du bruke det til oppvarming av hushold og lignende. Og så har du lagret karbon I jorden. Når du programmerer den jorden med kompost og rikt jordliv, slik det var nevnt, både meitemark og du tilrettelegger for en økologisk drift, hvor du ikke gir plantene kunstgjørsel, som mer sånn dop for plantene, men du gir dem naturgjørsel, så dyrker du jorden. Når du dyrker jorden, så begynner jorden å fange karbon, både I vekstene og I forhold til humuslag som ligger I jorden. Veldig spennende. Og så kan man da få lyst til å spørre over biokull også, men det skal ikke vi spørre om nå, for det har ikke vi tida til. Det kan være så mangt. Det bare å google. Og det kan være så mangt. Tusen takk skal du ha, Rune. Ok, tusen takk.